Vi gleder oss til en ny helg og V75 fra Biri Travbane med gulljackpot i spillet. Panelet skal vurdere de 7 favorittene. Espen og Kolle er med meg i studio og Anders på Skype. Espen, du kan få begynne i den første avdelingen. 9 Spikfax, er det en banker? Ja, Spikfax liker jeg veldig godt. Jeg har jo tjent over 500 000 i år, Spikfax, så jeg kan ikke gå all in på det. Jeg synes at nummer 3 Torben på strek har et fint løp. 12 Stensvik Martin er jo også veldig god tilbake til Torben. Altså var jo den meget bra etter pause sist og står fint til på strek. Så 20 meter bedre enn nummer 10 Bråtnesfax nå. 12 Stensvik Martin, veldig bra til hinder sist, må med. Ja, i hvert fall disse hestene må med. Bestryggen, hesten om en, den kan mye, men ble jo veldig stri her i et løp forleden. Så noen hester må på, jeg garderer favoritten. Ja, jeg var vel inne på å låse litt løpet på Spikfax og Torben, men jeg vil ha på litt flere hester her, og klart en Bestryggen på 7%, hvis den holder seg noenlunde rolig og kan gå på innerspor, som er en stor fordel for den, så kan den kanskje overraske, men også nummer 2 Finnskogen Ox og Stormteddy Jardar med Vidar Hop nå, og nummer 12, Sensik Martin, kan være aktuelle, men klart, Spikfax Torben kanskje skiller seg litt ut på forhånd. Rødt fra studio, Mikkel Borg. Ja, det blir rødt også for meg. Spikfax var knallgod på lagen sist, vant lett fra døden, så ble det rolig tempo underveis, men avgjorde til slutt meget enkelt. 3 Torben, den likte jeg første gang ut etter veldig lang pause, så kanonfin ut, og Heidemond var lavt på forhånd, så jeg regner med at det nesten har gått framover med løpet i kroppen, så det blir mitt objekt i løpet, så jeg antageligvis kommer jeg til å låse på 3 og 9. Ja, med røde lykter i V75-1. Vi går til den andre avdelingen, som er for norskfødte treåringer, og det er 2 Visconti som er klar favoritt. Tok karrierens første seier siste, Anders. Han gjorde det, og han var jo veldig god på Bjerke gangen før, så hadde han vant på Jarlsberg sist. Det var ikke helt overraskende, han vant på en suveren måte. Kommet seg utrolig mye hos Frode Hamre, rask fra start, men så er det den skrå bilvingen på Biri, så det er ikke helt sikkert at det kommer seg til tet her. Han er alt for stor favoritt akkurat nå. 4 Gonnery Divine gikk et greit løp sist, var vel noe dårligere enn Visconti med Bjerke. 3 Admirals Club kan muligens klare teten herfra, var helt gæren før bilen gikk sist, så den blir det sikkert en god del utstyrsendringer på. 9 nummer 9, ID Derrier Pa, gjorde et greit løp i det løpet som Visconti var 2 år i sist. 11 Donato Fresel, han vant på en suveren måte mot enkel motstand nest sist, og i bunn og grunn så er det en god S, men er helt avhengig av at det blir stort tempo for å kunne nå fram for å spore 11. Jeg går for grønt på Visconti. Jeg synes den har vært veldig god nå i ny regi, og står jo egentlig veldig fint til det her, og er kjapp i vei, så jeg ser ikke helt for meg hvem som skal fram og så trøkke på han heller, så han får ofte bestemme litt, og da tror jeg han renner unna fra tet, så jeg synes den hesten har kommet seg veldig mye det siste. Ja, i en vanskelig omgang så blir det grønne lykter på nummer 2 Visconti. Det er nummer 6 Quincy Roy da, som på startsiden her kan utfordre om tet. Visconti som har vel egentlig bare blitt bedre og bedre hos Frode Hamre, og så ordentlig fin ute nå sist. Skal man gardere her, så er det 3 og 11 som er interessante på prosentene, synes jeg. Men 2 Visconti, grønt. Da er Mikkel Borg, som har hjemmebanefordel, nedstemt. Så er det Spang Ole, som er mest spilt i den tredje avdelingen, jakter sin 5. strakekolle. Ja, den kan jo komme her, men jeg holder Norge for å være egentlig en veldig så god hest, så hvis Norge går i trav, hadde vel ikke noe flyt opp i Sverige forrige gang. Han misset litt fra start og ble hengende, og det meste ble egentlig gærent i det løpet, så den har stor kapasitet og framspor, så burde den trampe i vei her, så er det de 2 som skiller seg ut, og klart, jeg tror ikke det skiller så veldig mye på de hestene, men jeg holder en liten knapp på Norge denne gangen. Det blir rødt på nummer 10 Spangole, som var veldig god sist. 3 Norge kan jo stå til her for å få overtatt tetene. Jeg tror 1 Minfax, 6 Tordrustjern er vel kanskje den som sitter i tete her, og den skal vel muligens ha rygg, så kan Norge, hvis den fungerer, så er den god nok i massevis den, men så er spørsmålet om den fungerer eller ikke, for den kan dette ut litt av aksjonen av og til. 11 Gomnesfax er måte det klare tredje valget her, og den er god, altså, så jeg ranker vel 3, 10, 10, 3, 11, og så deretter 1 og 6. 5% på Gomnesfax. Rødt fra studio, Mikkel Borg.
Ja, der blir det banky for meg på nummer tre Norge. I og med at Spangol er såpass klar favoritt, så mener jeg at nummer tre Norge har en veldig så god sjanse. Jeg ble imponert av Spangolet sist, det er ikke det, men Norge står i framspor, høyt toppnivå, bra spillemessig. Akkurat nå blir vel antageligvis et annet valg i spillet, så jeg går for den som rundens banker. Banker på Norge et klart annet valg bak Spang Ole. Hva med nummer 9, Hattrick i V75-4? Hadde Hattrick før han ble tredje sist? Ja, hadde det. Ja, ja. Fin Åndal. Hattrick var halvstykk sist da, og skuffa jo da. Klart er de syke, så går det jo ikke. Skal kunne gå like bra bakfra, sier Frode Hamre. Har jo vunnet fra tett, så må jo gå bakfra her nå. Det er interessante hester på prosentene her, synes jeg. Kolle her skal jo kjøre nummer 4 Secret Snap, som er i form. Det blir kjøring fra start her. En The Baron, du har 7 Miss Pepper som er veldig rask ut. Den burde vel holdt unna sist, synes jeg, for å få helt godkjent. Chuck Jäger, hest nummer 2, slo den da. Underspilt til de grader, synes jeg, at nummer 3 Victor's Voice her står endelig et bra spor. Hvis du ser sporet på den, så har den stått i et dårlig spor hele tiden. Så den står endelig bra til her. Så 5 Global Association også, den slo faktisk nummer 1 The Baron i et løp på Bjerke, det var vel midt i september. 48% på Hattrick, kan du spille den alene, Mikkel Borg? Nei, han skuffet på Sørlandet sist. Hattrick har ellers vært god, men hadde løpet godt på Bjerke, så kom det spillbanker på nummer 1 The Baron, som er rask fra start, men den skrå bilvingen på bilen gjør meg betenkt. Nummer 7 Miss Pepper er jo lynrask ut den første biten, og kan overfly nummer 1 The Baron. Miss Pepper skuffet forresten fra tet på sist, så hun burde vært langt bedre enn hun var i det løpet der. Nummer 2 Chuck Jäger imponerte i det samme løpet, gikk på utsiden og vant greit, men objektet for meg, det blir nummer 1 The Baron, og du får bare håpe at han klarer å holde teten, og gjør han det, så har han en toppsjanse. Kan du vinne løpet, Kolle, med 4 Secret Snap? Ja, helt umulig er det ikke. Hun holder veldig god form nå, og er bra fra start, og kan få en fin posisjon her, så helt iskaldt er det ikke, så vi har håp om at vi skal være med og kjempe. Jeg vil gardere Hattrick. Han har litt tøffe forutsetninger med bakspor, og møter litt bedre hester denne gangen, så det er klart, Baron står jo veldig fint til i innerspor her, men jeg vil ha med nummer 2, Chuck Jäger også. Jeg synes den har vært bra i det siste, og har fordel av svingene på Biri også. Litt romsligere svinger på der oppe, så det er litt åpent løp det her, så jeg vil absolutt gardere Hattrick. Vi blar over til V75-5, og nummer 6, Milan, som tok karrierens første seier sist. Er det en favoritt vi kan stole på? Det er det vel ikke, men jeg tar sjansen å stole på den, så jeg synes hun er helt overlegen de andre kapasitetsmessig. Klart, spor 4, det kan stelle til det at det blir galoppen i startsida, men går den biten der bra, så tror jeg hun er helt overlegen de andre, og jeg tror hun faktisk kan vinne med en galopp også, men kjører den feilfritt, så tror jeg hun vinner overlegent. Nei, jeg kan ikke stole på nummer 6 Milan. Fjerde spor galopperte på andre spor og tredje spor nest sist og tredje sist fra start, så det lukter litt gallop her, føler jeg. Milan som er god, og helt klart en hest som kan vinne løpet, det er ikke noe tvil om, men det er interessante hester på prosentene her, synes jeg. Jeg er litt usikker på hvor mye tre Garli Victor har spilt på, men den blir jo bedre og bedre nå. Den er vel kanskje ganske mye, nei, 6%. Vi ser jo bare det er nummer 6 Milan som er spilt, egentlig. Jeg slipper ikke nummer 10 Lille Link nå. Minus bane sist, blir det sagt. Jeg har fått løpe i kroppen nå, da. 9 Magnat, 7 Monster Merete, som jeg synes kan litt. Han 11 Fagerås-kongen. Jeg synes egentlig det er litt åpent bak favoritten, og jeg mener at det er ganske klar galoppfare for den, så blir det noen hester på her. Galoppfare, sier Espen. Kolle melder banker. Hva melder Anders? Nei, akkurat Milan, den orker jeg ikke nå, for den spilte jeg så mye på Bjerke Nessis, da Kolle vant med boklærer. Milan taper masse fra start, gjør toppløp, slår jo selvfølgelig da boklærer med 100 meter, og 5 dager etterpå på Sørlandet. Spor 4 kan tape mye, ender med Espen, jeg slipper heller ikke nummer 10 Lille Link, som ble tatt av den krevende banen på Klosterskogen sist, og det blir mitt objekt i løpet. Da går vi til V75-6, og nummer 6, Hands Down, som Morten A. Pedersen har veldig god tro på selv. Er det en banker, Anders?
Ja, jeg går for denne omgangen. Jeg synes det er vanskelig når jeg har brukt Norge Banker tidligere, men jeg må ha en banker til, og da blir nummer 6 handstand, for jeg regner med at nummer 1 Dream Builder blir overflyttet fra start, og da gjør det veien lettere for nummer 6 handstand, som ikke nok feilet fra start sist, men gjorde jo et kjempeløp på Eskilstuna gangen før, har vært god i lang tid, har vært nære ved å slå Farlander Am på Fargestad fjerde sist, så nei, det er en veldig god S som har et helt riktig løp på papir. Jeg håper at han kommer riktig til. Jeg håper at han får døden, så tror jeg det er døden i orden. Ja, den er så, det er så nære, vet du. Men den får mye spill på systemet mitt, men jeg går ikke helt inn på det. For galopp sist ble vel, ja, det ble et eller annet gærent sist. Det har jo vært veldig god mot gode hester i Sverige. Farland Ramme som Anders nevner, det er ikke noe dårlig traver. Så den er lysegrønn. En dreambuilder. Fire Prince Tannic, tre Gigolo, de er jo raske ut, så en av de sitter vel i tete å begynne med, så hvis en av de skal ha rygg, så kan jo Morten Pedersen sitte i tete der. Men 80 par kue var jo Vidar Hop derfra. Må jo klinke til der vinklet av vinget. Nei, det blir mye spill på handstand, men ikke alle penger. Jeg går imot handstand. Jeg tror han kommer til å hamne på utsida. Da tror jeg han kommer til å få det litt tyngre enn det Anders tror. Så Prince Tannic, den tror jeg kommer til å få tet ganske tidlig, og da vil den sitte foran. Og da kan det åpne opp løpet litt med Orlando Classic, som har satt fast sist, og er egentlig en veldig bra hest. Og High Into The Sky, selv fra bakspor der. Så jeg vil ha en 4-5 hester her, og absolutt gardere handstand. Ja, da blir det overvekt av rødt på nummer 6. Hands down, vi har finalen igjen, og der er det 7 Starro on the Rocks som er favoritt etter å ha vunnet sine to siste spenn. Ja, den skal jeg få stor favoritt. God hest, strøket inn i sporet, nummer 2 Folsom Line er strøket. Nitaino Destre så ut som er på gangen, da. Den er jo knallgod, det så vi i sommer, har levert noen helsvett løp. Ti Canali er en bra hest bakspor nå. Dro jo bare unna i front sist på en sprint. Nå er det 2100 meter og bakspor. Synes også at nummer 4 Diesolo de la Lund er interessant her på prosentene. Den har gått bra i Bergen. Og det er en god hest. Spørsmålet er om den eller 3 Key to Happen sitter i tet her. For jeg vet ikke hva Midtfjell tenker. Men ut fra hva jeg har sett av Diesolo de la Lund, så skal den regnes her oppe på 3%. Så er det kjempespillbart. Nei, nesten 50% på Star on the Rocks, det er alt for mye, og han må gå på utsida av Key to Happen. Den står jo veldig fint til og kommer til å lede lenge, og skulle det da bli tøffere tempo, så kommer de fra baksporet. Jeg tenker på særlig nummer 11, Thai Knight, som jeg synes har hevet seg veldig mye den siste tida. Og Canalia har jo gått det ene toppløpet etter det andre her, og Taino Destrier er jo fortsatt en veldig bra hest som har kanskje hatt litt utgjørende på slutten. Så jeg vil ha en 4-5 hester her, men objektene er Key to Happen og Thai Knight. Da får Mikkelborg siste ord. Ja, det blir rødt på Sverre Ånder også. Det er jo et veldig fint spilløp. Det er jo hester som er knallgode, som har lite spilt akkurat nå. Kolla har vel nevnt de to som er mest interessante. 9 Taino Destrier og nummer 3 Key to Happen. 11 Thai Knight selvfølgelig. Den gikk jo et toppløp sist. Veldig god etter lang pause gangen før. Så dette er et ordentlig bra spilløp, og vi får prøve å felle favoritten i siste med tanke på at det er så mange gode hester som har lite spilt. Ja, da blir det rødt der. Vi tar en titt på oversikten til slutt. Det ble en del rødt mot denne omgangen, men Visconti får overvekt av grønt og er sånn sett den eneste bankeranbefalingen herfra. Kolle tar også en sjans på nummer 6 Milan, mens Anders spiller hands down og hadde vel også banker på Norge i V75-3 i en omgang med dobbelt sjur og en spennende spillomgang. Ja, ja, helt klart, så her må vi inn. Det må vi gjøre. Kolle, lykke til i banen. Takk. Og dere får lykke til med spill, og det må alle dere der hjemme ha også. Følg med på Rikstoto direkte fra klokken 13:00. Da starter live V75 med alt opp mot lørdagens omgang.